Hallo, og velkommen til en ny vloggmarsj-video. I dag så tenkte jeg skulle snakke om single player versus multiplayer. Men først så vil jeg bare si en liten shoutout til streameren Press Waste. Jeg har kjøpt denne skjorta en gang i tida av han. Han er min, jeg tror faktisk min favorittstreamer. Han er norsk, men streamer på tenkte å si svensk. På engelsk. Veldig koselig fyr. Verdt å sjekke ut. Så ja, jeg tenkte jeg skulle snakke om singleplayer versus multiplayer. Og de fleste som kjenner meg vet at jeg er ikke noe veldig fan av å spille så mye multiplayer. Men jeg skal prøve å sette meg i dem som liker multiplayer best, sine sko. Ja, vi får se hvordan det går. Så jeg kan jo først si liksom, hva jeg synes om multiplayer. Og det er rett og slett at det er stort sett slitsomt. Fordi du har alltid folk som ikke oppfører seg, eller som ja, men kanskje oppfører seg, men som du ikke klikker med direkte og sånn der. Men så er det også forskjellig fra multiplayer til multiplayer, for så vidt. Fordi at du har de store multiplayer-spillene hvor du ikke kjenner dem du spiller med eller imot. Og det kan være ganske toksikk, synes jeg. Men singleplayer, da har du bare det selv å bare med, sant? Men multiplayer, jeg kan like multiplayer hvis det er et multiplayer-spill hvor du er liksom, ja, men, et par kompiser som spiller i lag. Det kan være greit, men jeg blir fremdeles fortere lei multiplayer-spill, selv om det er med kompiser og vi har det trivelig og sånn der, enn hvis jeg setter å spille alene, for eksempel. Fordi at da blir det så mye mer input og liksom ting å forholde seg til, på et vis. For dere er jo flere personer, logisk nok. Mens er du alene, så er det liksom bare spillet og deg selv du trenger å plages med, som sagt. Og ja. Jeg vet ikke, men jeg skjønner jo hvis du for eksempel liker å ja, men spille mot andre, eller å, du har den der konkurranseønsket innen deg, så tror jeg jo at multiplayer kan være ganske morsomt. Men jeg er en dårlig taper. jeg blir aldri flink nok i spill til at jeg kan liksom pone folk. Eller liksom bare sånn her, hvis jeg spiller Minecraft, kan man si, PvP og sånne der type ting da. Det er lenge siden nå. Hvis jeg får inn et kill, så er det rett og slett flaks. Og Minecraft har jeg spilt i mange, mange år. Men jeg er ikke noe god i det. Og det er litt det samme med sånn her, ja, men hvis jeg skal spille skytespill mot ekte personer, for eksempel, jeg blir aldri god nok til at jeg liksom får den der gode følelsen av yes, knust motstanderen, liksom. Det er mer bare, jeg har vært knust av motstanderen igjen. Jeg fikk inn et og annet kills. Jeg er ikke så veldig sånn. Jeg vet ikke. Kanskje det er bare sånn jeg er som person. Fordi at jeg tenkte å skylde på armene mine og sånn her. Ja, jeg kan ikke game så mye som før og bla bla bla. Dere har hørt det før. Men jeg var sånn før. Og jeg ble aldri liksom supergod på spill. Til og med Minecraft liksom. Jeg har jo ikke drept Ender Dragon så veldig mange ganger. Jeg har gjort det en gang alene, og et par gang i lag med andre folk. Og that's it. Ja, kanskje jeg ikke er flink generelt i spill. Og da blir det liksom ikke det samme å spille multiplayer-spill. Men jeg har også hatt opplevelser med multiplayer som har vært ganske koselig. Altså, jeg og Trident spilt Trine, for eksempel. I lag. Det var veldig koselig. Jeg tok også spilt Trine en eller to med en annen kompis, og det jo var veldig koselig, liksom. Og bare, ja, vi skal samarbeide, liksom, og spille der og spille her, og
ta det over noen kvelder, sant? Ja, det trivelig lag. Så feiler vi, så bare flyr vi til det, og så går vi videre. Så sånn type multiplayer-spill kan jeg liksom like, men jeg blir fortere lei likevel. Skulle jeg sette og spille Train alene, så har jeg sikkert kunnet sette i mange, mange timer, hvis jeg har kunnet. Mens med noen andre, da blir det liksom sånn, ja, men 2-3 timer, ikke sant? Fordi det blir mer input, jeg vet ikke. Dette videoen ble mer, ikke single player versus multiplayer, men mer Hildurs tanker på multiplayer. For hva er det å si om single player egentlig? Når jeg tenker meg om, det er liksom, du er alene, du spiller spill. Du kan kanskje fordype deg mer inn i verden, hvis du spiller single player. Det føler jeg i alle fall. Fordi at du har ikke ja, men mennesker ifra den virkelige verden som dreier deg ut derifra, og sånn der du kan liksom bare dykke ned i verden og bare eksistere der, i stedet for at du er der, men så samtidig så setter kompisen din og tuller med deg om et eller annet, ikke sant? Det var kanskje det eneste jeg har å si om single player. Dette var en veldig lite gjennomtenkt video. Jeg lurer opp om det var en katt som kanskje hoppet på kjøkkenbenken. Men jeg vet ikke helt. Det var en lite gjennomtenkt video. Mine notater for denne videoen var titelen. Men jeg vet ikke, jeg fikk noe fram mine tanker om multiplayer i alle fall. Jeg liker jo fremdeles singleplayer bedre. Jeg føler det mindre styr og sånn der. Men jeg ser jo også at hvis man er en annen type person enn det jeg er, så skjønner jeg jo at multiplayer må jo være skitartig. Det må jo være skitartig å liksom drive og skyte folk og liksom bli god i noe. Og sånn som jeg kjenner folk som driver og spiller CSGO nærmest på proft nivå, sant? Og driver og øve og øve og øve. Og det er liksom, det er fascinerende at de liksom gjør det. At de blir så gode, at de liksom, ja, de kan bare kikke rundt en sving, og så bare en sving, et hjørne, og så bare pang, og så springer de sin vei, og bare, de vet at de har drept den personen. Jeg bare, ok, tøft. Hvor mange timer har du spilt i spillet, liksom? Ja. Hei, Sibu! Har du noe du skal fortelle? Har du sett noe? Har du sett noe skummelt? Nei, hun har lyst til å rømme henne. Ok, greit. Sånn går noen dagene. Så det var vel egentlig den siste vloggmarsj-videoen på denne kanalen. Ja, det var litt utfordringer i å faktisk få tid og energi til å sette seg ned og faktisk spille inn videoen. Men nå er vi i mål, i alle fall på denne kanalen. Når jeg spiller inn det her nå, så har jeg enda 3 videoer igjen å spille inn for den andre kanalen. Så det er bare å be for meg. Selv om det liksom, mest sannsynlig når dere ser den videoen her, så har jeg vel sikkert spilt inn de 3 videoene. Men dere kan jo håpe, for min skyld, at jeg faktisk klarte det. Og så vil jeg takke de andre som var med på Vlogmarsj, og det var Bluedude, det var Sadness Joyful, og det var Jotta fra Spillkveld. Sjekk ut kanalene deres, de er skikkelig koselige, skikkelig gøy å se på. Og så snakkes vi i neste video. Jeg vet denne kanalen er mest bare streamopptak, men jeg tror sånn innimellom så kan jeg legge ut en vlogg, hvis det liksom passer, hvis jeg har ting å snakke om, eller hvis det er spill jeg har lyst til å snakke om, litt sånn der. Men jeg lover ingenting. Det blir ikke noe fast. Det blir hvis Hildur har lyst eller føler behovet for å snakke om noe, så kommer det ut en video. Hvis ikke, så blir det bare streamopptak her. Til neste vloggmarsj, selvfølgelig. For da er jeg tilbake med nye vlogger.
Så ja, takk for at du så på, og så snakkes vi når som helst. Ja, ha det bra. Hallo, og velkommen til en ny vloggmarsjvideo i dag. Så skal jeg først si... Nei, det skal jeg ikke. Jeg skal ta det til slutt. Hei, katten. Hei, sjukebolle. Han går igjen.